Når man bor på en gård, så har man ikke bare et yrke, men det er jo som en livsstil. Jobber jo liksom fra morgen til kveld. Du har veldig mange arbeidsoppgaver, og vi har jo ikke noe lyst til å sitte på et kontor. Så når vi fant det her, som gjør at vi kan bruke tid på andre ting som er mer verdifulle for oss, så er vi veldig takknemlige for det. Det er vi veldig glad for. Så for tid er knapphet i hverdagen for alle, og det, når du kan få litt ekstra tid, så blir du veldig glad for det.